Alle har jo selvfølgelig sånn driftig på mobilen, ut på prosjekt, dokumentasjon, timeføring, alt sånne ting. Hvis en rørlegger blir sendt på et annet prosjekt som ikke vi har rukket å lage et prosjekt på, så fikser han bare det selv. Så det er jo liksom litt av nøkkelen også, da. Vi kan ha selvstendige folk som fikser ting selv, og så er jo driftig med på å hjelpe til det, da. At det er så smooth. Jeg må liksom ikke ha noe rakettforskning for å opprette et prosjekt eller legge inn en kunde og sånne ting.